så jeg var på toget til Lillehammer, jeg husker ikke hvorfor jeg skulle til Lillehammer, men så måtte jeg se voldsomt på toalettet, jeg ser inn i SB-toalettet, det er ikke mye skryt av, mens jeg kryet meg det lengste, men til slutt så var det bare å gå rett inn da, for å sette seg ned og bæsje, ikke sant, ned på denne togskina dere. Og så da jeg kommer inn her da, så er det allerede fra vett der og bæsja, da har jeg gjort virkelig bæsja herverk, da, for da hadde bæsja utover hele gulvet innpå do da, og det var fæle greier, men jeg måtte bæsje da, så jeg satte ene beinet opp i askebegret, og det andre beinet opp på den holderen som holder dorullen, ikke sant, og så holdt jeg med hendene rundt røret. Så opp etter veggen, så jeg satt sånn halvveis opp på veggen av bæsja da, og det var ikke så lett å treffe når jeg sitter så langt over skåla, og det gjorde jeg ikke heller egentlig da, men det var så mye bæsje fra før jeg på det gulvet. Og da går døra opp, jeg hadde glemt å låse døra, ja, på grunn av dette her omstendighetene rundt der. Og der står en fyr, og det er han jo, vet du, han går til kontoren, så sier at det er jeg som har bæsja rundt hele do, grønner jeg det, ja. Så jeg ble kastet opp på en bitteliten stasjon midt lenge før jeg kom til Lillehammer i hvert fall. Og jeg fikk skylda for det virkelig var en pervers av det som verre var, ikke sant? Så når jeg kjørte fra togstasjon, stod jeg og kikket på meg på toget der, og jeg følte meg ikke så jakka som meg. Det var Emma i guffen. Velkommen. Du har nå beveget deg inn på en campingplass i et fjernsynsprogram hvor vi ikke har funnet noen grunn til å smile. Men siden 93% av alle andre skjermtryner i Norge smiler, så får dere sikkert dekket deres behov for smil på andre måter. Espen, hei. Gi oss hovedmenyen i kveld. Ja. Jeg smiler litt. Og så har jeg tatt meg en ganske kule solbrill, sånn lennensolbrill. Så har jeg tatt på en hatt for skyldig tåravfall, og så en sånn polosmultring. Så det ser ganske kul ut, egentlig. Men som Herman sier, jeg skal ta litt sånn hovedmenyen, og da kan jeg liksom avsløre at vi skal ha Reidar Roses orkester på turné, ikke sant? Det er en egen sånn dyr dokumentarserie som vi skal ha. Vi skal ha et par ikke særlig aktuelle gjester, og vi skal ha konkurranse og en bråte med greier. Og så har vi husorkestergreier, da. Som, ja, den står vi klare her, sånn. Er det noen av dere gutta som har fyr? Det er ikke rart, ingen ringer. Hvem er det som er ansvarlig for den? Ja, drit i det da. Ja, men du kan ikke ha konkurranse når du skal... Ikke telefonen virker. Dette er TV, ikke sant? Svære greier. Og du har ikke noe så veldig peiling. Kom her sånn. Der sitter TV-eksperten. Han heter Arne. Eller? Ja, det er noe kjent med, ikke sant? Han er Pippen! Pippen, ja. Det er Pippen. Men... han holder, lønner seg å holde seg inne med, men det er ikke alltid vi gjør det, skjønner. Følg med nå. Arne? Hei. Er det ikke du som er helt i døra? Men du, hvem er du? How are you doing? How are you doing? Sit down. Talkshow, det fikk jeg, ikke sant? Se her, bakgrunnen fra New York 1930 og så videre. Men... Det vi skal ha på talkshow, sånn gjør de. Og så tuller vi med kulepinn og sånt nå. Vi har blant annet Dekadans, vårt husorkester. Få en fanfare, gutter! Flotte greier. Og så har vi gjest, blant annet en her, Hans Bauge. Kan noen svare meg på det? Vi kommer tilbake til han senere. Men aller først, Dekadans, kjør i gang, spill opp til dans! Se at våren kommer, ser du trærne står i knall. Allting minner oss om sommer, markens blomster skyter opp. Ser den første sommerfuglen, flagrer glad i solens glans. Den har nok tatt feil av tiden, kjære, kanskje tror den at det er Sankt Hans. Se våren skrur.
natter gir bud om lyse dager og om sommerkledd natur. Hver gang jeg ser våren komme, blir jeg glad og lett i sinn. Og da lengter jeg mot sommertiden, da jeg atter kaller deg for min. Ser den siste sneen under granens rot, ser du gresset spirer langs med bakkehellets fot. Fossen under breen som lå full av is, atter gir sin kjente sang til vårens pris. Se våren skrud, atter gir bud om lyse dager og om sommerkledd natur. Hver gang jeg ser våren komme, blir jeg glad og lett i sinn. Og da lengter jeg mot sommertiden, da jeg atter kaller deg for min. Da jeg atter kaller deg for min. Vakkert, gutter! Vakkert! Kan du se at våren kommer? Dekadans. Hvem er det som har skrivet den låta der? Jeg er en av de gamle gutta. Ja, det blir det samme. Det blir det samme. Hans Bauge! Ja. Dagens gjest! Velkommen hit, forresten! Takk for det! Ja, det var en glede! Fanfare! Fanfare! Til Bauge! Hør nå! Hans Bauge! Du er altså litt notorisk berømt for å være en spilloppmaker og en bråkmaker på et par konkurrerende kanaler som jeg ikke husker navnet på. Men en ting som jeg lurer litt på, det er Oslo Taxi Sentral. Ja, altså Oslo Taxi Sentral. Ja. Det er en blanding av svindlere, ja. Voldsmenn og Voldsmenn? Ja, ok, Bauge. Du pleier ofte å pumpe og sitte sånn, og pumpe deg opp og bli verre og verre, og så til slutt så eksploderer du. Ja. Men der kommer Herman. Hva er det du skal for Herman? Låne en telefon for telefonen der inne. Jeg virkelig ikke skal bare se om den her virker litt bedre. Ok. Så er veldig søt når du er sinna, Berge. Takk for det. Veldig bra. Ja, Herman er veldig. Men den der må jeg ha tilbake på grunn av det. Ja, jeg skal bare sjekke vi. Det er viktig greie, talkshow og greie her, sånn. Berge. Ja. Ja, du blåser opp noe alvorlig. Det er riktig det. Ja. Altså, jeg... men hvordan er det du blåser opp da? Du sitter og tenker på det her. Blir du så engasjert av disse her folka når det er debatter og sånne ting, når du hører dette, at du ikke klarer å holde det? Eller er dette skuespill? Altså, det er rent at jeg er engasjert i disse temaene som går. Jeg tenker på, jeg får greie på temaet i god tid, ja. Så tenker jeg gjennom dette her. Ja. Og når jeg møter politikerne, når jeg møter de som undertrykker det norske folk, ja, jeg er så enig. Så eksploderer jeg! Ja. Jeg er så enig, Bauge! Hva mener du for eksempel om en kar som Reidar Rose? Reidar Rose? Ja. Han er en svindler! Han er det. Han er en sosial klient! Jaha. Som helst burde graves under bakken! Han burde ikke, høre om han! Han utnytter det systemet! Almas! Ja, ok. Jeg har ikke noe
bruk for den telefonen der, for det virker ikke. Okay. Så det blir ikke noe da, den type konkurranse i dag, men neste onsdag så blir det antageligvis det. Okay. Du bare koser deg, du. Ja, ja. Ok, hei, hei. Ok. Jeg har fått telefonen tilbake igjen. Det er mørkt, ja det er. Jeg sitter med solbriller, du. Sein på kvelden sitter jeg med solbriller på. Snakker om å være distre. Men, vi skal over til, nå skal jeg ta en sånn. Vi skal over til noe helt annet. Nei, det går ikke helt tatt. Det er andre som får til de greiene her, da. Men det som skjer på sommertid i Norge, det er at det dukker opp en del vilt fremmede mennesker som bæsjer og tisser her i landet, spiser maten vår og drikker ølet vårt. Ikke så mye av det, for det er så dyrt. Men de henger rundt i lokalmiljøer rundt omkring i Norges land og oppfører seg som om de ikke hører hjemme der i det hele tatt, og gjør de ikke heller, for dette er noe som heter turister, ikke sant? Det kommer hit turister, og så benytter de seg av våre hjemlige markedgeier, ikke sant? EU-frie samfunn og bla bla bla. Men det vi har gjort, det er at vi faktisk har fått tak i et par av dem. Vaskferske turister som liksom kommer dinglende inn på Oslo S. Og så har vi vært ned og hentet dem, og så har de dem her borte, skjønner du. Bare bli med her nå. Så skal vi ta en prat med dem. Hei, campinggjester! Ja, ja, ja. Det går bra, håper jeg. Spis eple! Ja, ja. Kom her. Hello! Hello! How are you doing? Good, thanks. How are you? Yes, yes, yes. Hello, what's your name? Kurt. Kurt. Right. Kurt. Okay, and you? Katie. My name is Barbarella. Hi, Barbarella. Barbarella. You are from... you are American. Right. And you're from Australia. That's right. Okay, and you are lovers? No, just good friends. Yeah. Just good friends, just like the superstar usually say when they're having nasty sex in the cafe. No sex here? What stays behind the tent door, you know? Stays behind the... Private life. So it's private. I don't believe that. You don't believe that? You're having dirty sex, a lot of it, and nå skal vi snakke om det. Okay, guys. How long time? You came this morning. How long time are you going to stay here? Just 2 days in Oslo. 2 days and then turning around in Norway? Right. And then Sweden or something? Right. Okay. The third world, we call it. Oh, yeah? Yeah, Swedish people, very poor, very depressed. They're losing every, you know, sports events and things like that. And we're beating them every time. Jeg forteller akkurat at det går dårlig med svensker, men det har kanskje de fleste fått med seg. Er det noen svensker som ikke ser på det, kanskje? Yeah, yeah, yeah. Does your family know where you are right now? Vet familien deres hvor dere er inn? Yeah, I think so. Yeah, I hope so. Have you been talking to them? When I can. It's very expensive to call for overseas. Okay, okay. Yeah. You know, I am Mr. Rockefeller himself. Oh, is that so? Yes, yes. Do you want to call your mother? Oh, that'd be great, yeah. Okay, okay, come over here. Great. Okay. Det disse her unge menneskene, altså da, Kurt og Katie, fortalte på fjernsyn, det var at de har et forhold sammen, litt kinky sex og litt narkotika, og de lider begge av dårlig helse etter et ja, forholdsvis mislykket liv. Okay, just sit down here. Okay, and this is a phone. This is a phone, Norwegian one. Hello? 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 Oh, do you want to talk to your sister? Hello? Yes, I'd love to. Yes, yes. Who is this? It's Caroline. Carol. Karen. Caroline. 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 Oh, Caroline. Okay, here's your sister. I'm crazy. Hello. Hello. How are you? Good, how are you, you loony tune? You're on the air, so watch what you say. Am I really? Yeah, no nasty details, no nasty. Be what careful. What are you doing? We're on a television program in Norway about an interrail, I think. It's, yeah, she's very famous right now. I'm yes. Very famous star. Go make money on commercials. What? I can't hear. It's freezing here. I'm so cold. Freezing in Australia? Oh, the weather in Norway is lovely. Yes. it's pretty cool. I am coming over. You're coming over here? I'm only joking about the weather. What are you doing? One more question. She's heavily drinking. Lots she's heavily alcohol, drinking. Lots living of alcohol. A very, very bad life, my dear tell sister. Tell me about it. Yes. Oh, yeah. How was your time last night? Was it good? Yeah, I'm feeling a bit funny today. Oh, are you? I'm feeling a bit funny today too, being on the television. Okay, okay. Okay, okay, this is getting too expensive. I have to say goodbye now. Yes, yes, yes. I'm not okay. That much. I'll try and call you in about a month or something. Bye, bye. Okay. Bye, Caro. Pommes! Pommes! Pommes den kaller jeg skal alene for Pommes for sånn prisoner of Mother England, for de sendte alle. Hun tidligere kriminell. You are a decent, you used to be a criminal, didn't you? All Australian people. All convicts, yes. Yes, yes, yes. Pommes, so. Prisoner of Mother England. Vi skal over til, hva er det de sier for noe?
noe helt annet. Vi skal nemlig over til Herman Baskår, som har vært ute og snakket med vanlige mennesker på gaten. Eller på helt igjen. Det er mange myter om jenter og motorsykler, og en av dem er at de ikke kan mekke sjel. Er det sant? Ja. Det ante meg. Du er jo sammen med en dame som har motorsykkel, og er det sant at du skifter plugger og vasker den sykkelen for henne? Ja. Jeg hørte dere. Jeg har på solbrillen min igjen. Hei, Herman! Hei, hei! Veldig bra sommerkveld. Ja, det er absolutt. Men det er nå vi skal faktisk finne ut om visse ting. Vi har hatt veldig få kvinner med. Det lider litt under det. Det lider. Ja, og derfor skal vi få med en av de virkelig store humoristene, kvinnelige humoristene i Norge. Og vi skal bevise at også kvinner har faktisk et snev av humor. En slags humor som gjør at vi kan smile litt. Nå skal vi da ringe opp en av disse kvinnelige humoristene. Hvem er det? Ja, så du vet det, det finnes ikke flere enn én kvinnelig humorist. Ja, altså, jeg har en teori, men er det virkelig? Ja, det er Vibeke Løkken. Dama som vel har laget en av de morsomste filmene i norsk historie. Vi snakker altså om hud. Jeg lo skin i tre og en halv time. Jeg lo. Det er opptatt der. Og hun snakker sikkert med Terje Kristiansen. Hva gjør vi da? Skal vi prøve igjen? Han er høvding. Det er opptatt. Vi får prøve igjen. Skal vi sende en torpedo? Antakeligvis så har hun fått kalde føtter. Og hun tør ikke å ta telefonen fordi hun vet at det kreves av henne. Hun skal stå fram som den store humorist hun er. Hun sitter og komponerer nye morsomme historier som hun skal ha anekdoter om. Nå ringer det. Der ringer det. Er det selveste? Hjemme hos Vibeke Løkkeberg. Jeg er så spent det at nå er jeg nesten sånn at jeg må på do. Men jeg skal nok klare å holde meg. Ja. Hallo, Vibeke Løkkeberg. Ja. Den store norske kvinnelige humoristen. Og det er litt sent. Litt sent kanskje, ja. Men likevel klarer du å ta en vits som vi alle vil gjerne le av. Jeg gjør ikke det nå, for jeg sover. Hun sover? Sover? Hun snakker jo med deg. Jeg gjør det, for klokken er 11:30. Uff da. Dette var trist. Jeg beklager så mye. Ja. Så du kan ikke være noe som helst morsom nå? Nei, jeg er ikke i stand til det. Kan du ikke få si bæsj eller promp da? Ha det da. Da ble det en veldig trist avslutning. Du kunne jo bare si bæsj eller promp, det var så veldig veldig. Da ble det ikke sånn som vi tenkte da. Hæ? Da ble det ikke sånn som vi tenkte, det ble en trist avslutning. Du kan ikke klokka engang. Uff da, dette var trist. Ja, men skal vi gjøre noe, finne på noe annet neste gang? Ja, altså nå hadde jeg gledet meg til å le av Vibeke. Den gode gamle Vibeke med det lange beina skulle si noe morsomt. Vi får bare prøve oss å finne opp en dame som er morsom. Skal vi gi det opp da? Bare få på noe musikk her kanskje. Avslutningsmusikk. Ja, gutter. Et eller annet. Får vi komme tilbake bedre neste gang? Ja, skal vi gjøre det da? Ok. Ja, neste onsdag det. Samme tid, er det ikke jeg? Wow.